HamKam kom hit med 8 uavgjorte på de første 14 kampene. Det klarte å få med seg et poeng fra Marinus også, Håkon. Hvordan oppsummerer du kampen? Ja, akkurat nå er vi jo litt skuffet. Vi har sjanser nok i denne kampen til å vinne, og vi leder 1-0, og sånn sett skal ha kontroll på kampen, så at det blir 1-1, og HamKam får sin 9. uavgjort. Det er vi litt skuffet over nå. Men sånn er fotball noen ganger. Jeg synes vi kommer ut med å følge den planen vi har lagt. Vi skaper sjanser nok til å score flere mål. Så vet vi at det er vanskelig å bryte ned en lav motstander så lenge som vi gjør. Så jeg føler at gutta fortjener å sitte igjen med mer enn ett poeng i dag. Så litt skuffet har vi. Bare tapt en bortekamp i år, HamKam, og jeg skjønner jo hvorfor. De legger seg lavt og vanskelig å bryte ned, men jeg synes vi kommer til en del. Vi skaper 2 store første gang og får jo en del utover andre gangen her også. Ja, vi gjør det. Sånn sett så synes jeg det er et ok steg i forhold til å spille mot en lav motstander, og så er det fremdeles ting å jobbe med i relasjonene våre når vi har små og få rom til å skape enda flere og enda større sjanser. Vi vil jo selvfølgelig det, men et steg i riktig retning i forhold til Odd-kampen, og vi ikke klarer å fylle boksen så mye, selv om vi der også skaper sjanser til å vinne kampen, så er dette et lite steg i riktig retning, men vi er litt grådige, så vi har lyst på større steg og kunne spille et enda større register. Men igjen, når det er sagt, så er det en kamp vi skal vinne og ender opp med uavgjort. Og så er det jo sånn, selv om det er hardt å møte HamKam, så vanskelig å bryte rundt, så her hjemme så skal vi jo ha 3 poeng. Ja, det går vi alltid for hjemme, og så uansett motstander så har vi jo lyst til å spille såpass god fotball at motstandere får såpass trøbbel at de må dra hjem uten noen ting. Det er ambisjonen vi har hjemme, og fortsatt skal jobbe med å bli gode nok til å klare hver eneste gang vi spiller kamp. Og så har vi jo noen spillere som det ble stilt litt spørsmål rundt før kamp. Lars Wilsvik, han har karantene. Ole Enersen og Fred Friday også ikke i tropp. Kan du ikke gå kjapt gjennom hva som Radik var med i dag? Ja, Ole Kristian, så gjelder det jo skader sammen med Sondre. Ari skadet like før. Skadet slet med en liten belastning i låret sitt, som gjorde at det ikke føltes riktig for han å gå til kamp. Og da må vi gjøre den endringen der. Wilsvik, som sagt, med karantene. Og så har vi Fred, som er ute fordi vi ikke er tilfreds med det arbeidet som er lagt ned i treningsuka. Så det betyr mye for oss i Strømsgodset å jobbe hardt hver eneste dag. Og da gjør man ikke det, så kvalifiserer man heller ikke til å være med i en kamptropp for Strømsgodset. Litt tilbake der med det bytte med Ari og Tokstad inn der. Der ble det noen justeringer. Niklas inn som stopper. Etter å ha trent som bekk gjennom uka, halvord ned på bekken, hvordan synes du de håndterte det? Du, jeg synes de håndterte det veldig bra. Jeg synes Niklas, som ikke har spilt fra start på en stund, proft og bare drillet som bekk nå en hel uke og veldig innstilt på det, og så blir det rett før kampen starter så kan han spille stopper, så han og Gustav løser det godt sammen, synes jeg. Og Haldor også, som høyre kant hos oss i samtlige kamper, må ned og spille høyrebekk. Og synes også han gjør en veldig god kamp i dag, og viser at han kan bekle flere posisjoner og være god Haldor, selv om det er kant vi først og fremst skal heldyrke som, så er han ikke så gæren som bekk heller. Han har jo spilt sine kamper som bekk, men det begynner jo å bli en stund siden nå. Ja, det gjør det. Men det er spillerne forstår systemet de er satt til å spille i og forstår andres typer roller. Den utviklingen synes jeg er veldig bra. Og er et eksempel på det at man kan gå inn og dekke posisjoner i dette laget om man ikke har trent i den rollen, som selvfølgelig er en fordel i forhold til å kunne levere på øverste nivå. Men det å kunne klare å gå inn og gjøre en god jobb i en annen type rolle, det er et godt tegn til både spillergruppa og det vi jobber med. Og så måtte jo Jack ut i den andre omgangen, og da kom Ernest inn siste kvarteret, 20 minutter, i den dype rollen, midtbanen. Ja, det er en rolle vi har sett litt på, brukt litt tid i trening til å få den i gang i. Det er en veldig spillesmart Ernest vi har der, men vi har
Vi har hatt litt grann, vi har brukt litt tid på å finne en rolle vi mener passer han best, og jeg synes han går inn i dag og leverer veldig godt i den sekserrollen. Han er trygg med ballen, han viser han har stor fart og over tid og kunne få litt forståelse, så tror jeg Ørnes kan virkelig bli en god sekser.